dag, 7. juni, klokka den er snart 10:30. Det er ny dag, ny uke, nye muligheter. Været ut er fint, det er lettskya, pent vær, fin temperatur. Hva kan vel starte uka bedre enn det? Ingenting. Å, det skal bli en herlig dag, og en herlig uke, ikke minst. Det er målsetningen min, uka skal bli bra. Planen i dag, det er å nå ut og gå kardiotur. Og så skal jeg til fysioterapeuten og trene egen trening under kropp. Så det er dagens planer, og jeg sto opp da klokka var 8:30. Så gjorde jeg alt arbeidet som jeg pleier å gjøre før jeg spiser frokost. Tok ut av kattedoen, ordnet nytt vann, støvsuget kattebur, eller støvsuget kattegulvvann for sand, støvsuget ordnet i stand, rett og slett, til kattene. Og det gjør jeg hver morgen, og så ordnet jeg meg frokost, så nettopp spist frokost, havregrøt. Det har jeg hatt i dag, og det er jo det som jeg alltid synes er best, og som metter mest da. Det er det som fungerer for meg, men kanskje en annen vil gjerne ha brødskiv, men jeg synes i hvert fall det at havregrøt, det er det beste jeg spiser om morgenen. Da får jeg næringen som jeg trenger til å fungere. Så det. Ja, ellers planer uka her da. I morgen så skal jeg ta vaksine nummer 2, koronavaksine nummer 2. Så jeg har ikke satt opp meg på nye avtaler, for jeg må bare kjenne om formen. Regner med at armene kommer til å kan gjøre litt vondt. Men de sier også at du kan få litt feber etter vaksine nummer 2. Det trenger ikke å komme. Så jeg, i hvert fall onsdagen så vil jeg ha fri til å bare slappe av og komme meg, hente meg ned nå. Torsdagen så har vi korøvelse på nett, så det blir koselig. Klart vi skulle ha møttes fysisk, men Trondheim kommune er nedstengt, så da blir det på Zoom, og det er bedre enn ingenting. Så det er en ting vi har lært i koronatida her, det er å ta det som det kommer. Det nytter ikke å planlegge fra uke til uke, vi må ta det som det kommer. Og det er en veldig fin å være litt løsningsorientert og litt kreativ av seg, så da går det bra. Nei, ut og gått kardiotur. I dag blir det det. Når jeg kom hjem så gjorde jeg mageøvelser på matte hjemme her. Og nå skal jeg snart kjøre av gårde for å få min andre dose vaksine. Så jeg har tatt meg treningsfri i dag og i morgen. Rett og slett, for jeg vet ikke hvordan formen min blir om armene. Sist gang så fikk jeg fryktelig vondt i armene. Jeg hadde så vondt armen, jeg fikk jo ikke til å løfte noe, det var så vondt å løfte den, så da måtte jeg bare ta fri trening, og da gikk jeg kardio, kun kardio.
og gjorde kun mageøvelser. Så hvis det blir sånn nå, så vet jeg at ok, da blir det mageøvelser og en kardiotur. Så får jeg holde det vi liker med det. Kommunen diskuterer hvorvidt at vi skal gjenåpnes eller ikke. Personlig tror jeg det at vi blir stengt til neste mandag, fordi at det litt sånn bob-bob med smitten her. Litt opp, litt ned, litt opp, litt ned. Det ikke så veldig mange, men de indiske mutasjonene skummel, så de gjør klokt å la ting være stengt frem til neste uke. Treningssenterne åpnes igjen, og nå det sommer, nå kan man trene ut, nå kan man gå ture, nå kan man gjøre ting ute i hagen. Det så mye lettere enn når det vinter og kaldt og snø og is og holke. Så nå det gjenstår å skje. Jeg blir jo veldig glad hvis treningssenterne åpner igjen, det blir jeg, men jeg forventer det ikke, for å si det sånn. Jeg blir veldig glad hvis at jeg kan komme dit og trene igjen. Men jeg var jo til fysioterapeuten i går og hadde en kjempegod økt med underkropp. Og jeg skal tilbake på mandagen igjen, så jeg får å starte neste uke med underkropp på apparatet hos fysioterapeuten. Så sånn sett det ikke noe farlig. Jeg har det bra i forhold til mange andre som ikke har noen plass å trene. Og som kanskje ikke kommer seg ut og går tura heller, så sånn sett. Så det, men vi snakkes etter hvert. Onsdag 9. juni, klokka den 11:08. Og i dag så lå jeg litt lenger. Jeg var slapp. Jeg tok jo andre vaksiner i går. Koronavaksiner. Og jeg var litt slapp, hadde vondt i hånda mi. Vondt å finne stilling, og jeg var litt sånn småfrossen. Og jeg litt tung i kroppen i dag, og kjenner jeg etter vaksiner, så derfor så lå jeg litt lenger i dag før at jeg sto opp, og det var egentlig veldig godt. Kroppen trenger å slappe av, så må man bare lytte til kroppen. Men jeg skal ut og nyte været, for været er alldeles nydelig. De sier at det er siste dagen med fint vær i Trondheim, så jeg skal ut og gå en rolig kardiotur. Jeg i form, så skal jeg gjøre noen mageøvelser på matten når jeg kommer hjem. Men jeg uteblir fra at jeg tar ikke noe treningsøkt i dag. Jeg tar totalt treningsfri nå, fordi at når jeg er litt sånn ikke helt i 100, så tar jeg med ro. Så man skal aldri ha dårlig samvittighet når kroppen sier at nei, nå må du ta det med ro. Man skal aldri ha dårlig samvittighet for å lytte til kroppen sin, fordi kroppen trenger å hente seg inn. Det gjør noe. Om jeg trener et par dager mindre i uka her, så har det ingenting å si. For jeg trener for moro skyld, jeg trener for det at det er gøy, jeg trener for å holde meg i form. Og det gjør jeg uansett om jeg går en tur og tar noen mageøvelser på matta og holder kostholdet mitt, så er jeg i form. Så sånn sett det ikke noe problem. Så det må dere bare huske på dere også, som må trene hver dag, må trene. Nei, man må ikke trene hver dag. Det er hverdagsaktiviteten som er viktigste. Det å gå en tur, det å røre seg, hverdagen, hverdagsaktiviteten som er det viktigste, skal være målsetninger. Men jeg trener også litt for å prøve å bygge litt muskler, for å se om eventuelt det kan brukes til noen ting. Det beit jeg ikke helt ennå, det får jeg se på. Men det skal dere også få høre litt nærmere etter hvert. Men ellers så gikk jo vaksinen helt fint, men som sagt, jeg har vondt i armen, jeg får ut å bøye mer enn sånn, og da begynner jeg ikke med noen nedtrekk med bånd og sånne ting. Nei, da får det bare vent. Så da tar man det med ro. Så får jeg heller håpe på at treningssenteren åpner igjen neste uke, for da kan jeg komme meg 100% i gang igjen med det da. Jeg har jo fått trent underkroppsøkt. Så tenkte jeg å ta med strikk i morgen med det. Så det tenkte jeg da.
Yes. Nei, men nå skal vi ta og cardio, så snakkes vi etter. Klokka var litt over 8. Jeg ordnet meg i stand, tok ut av kattedoen, fylte litt vann til kattene, støvsuget stua,
laget meg frokost etter å ordne meg. Og så dro jeg på treningssenteret, for i går så ble treningssenteret åpnet igjen etter å ha vært stengt siden forrige tirsdag. Så da ble det åpnet igjen, men da er jo kun for oss som bor i Trondheim, har bostedsadresse i byen her. Og det synes jeg er helt greit. Det var veldig lite folk på treningssenteret, det var veldig deilig. Så jeg kunne bare telle en 12 stykker som var trent, altså det var ikke så veldig mange, men... Så det er sånn at jeg trent underkropp i dag, økta var kjempebra, jeg fikk så mye andre finere, det var så deilig, det var kjempedeilig. Men det har jo vært veldig fint vær når det har vært stengt, altså jeg har jo gått kardioturer ut, jeg har trent med strikk, og jeg har tatt opptak av det jeg trent, så dere skal også få lov til å se det. Nå skal jeg snart spise middag, og så skal vel mannen min og jeg se fotballkamp i kveld, for det er jo EM-start i kveld, så vises Frankrike, Spania, så det blir en spennende kamp. Det er litt annet nivå på utlandske enn det er på tippeligaen her i Norge, for å si det sånn. Så det er litt artigere å se utlandsk fotball enn norsk, synes nå jeg da. Så det, håper dere har det bra. Så jeg tror jeg avslutter den vloggen her. Så gi en tommel opp hvis dere liker videoen. Kommenter gjerne under. Hva vil dere se mer av? Still gjerne spørsmål. Så ja, så får dere ha en kjempefin fredag og en kjempefin og god helg. Så snakkes vi neste uke. Ha det!